alle sammen, så denne uka på Daily Vloggers TV så har vi Animal Week. Jeg har slet veldig med å finne ut hva jeg skal gjøre denne uka, fordi for først da, så har jeg ingen dyr. Så jeg kan ikke lage en video på det dere. Møte mitt kjeledyr, eller jeg kan ikke gjøre The Pet Tag, eller noen ting sånn. Så jeg hadde liksom ingen idé om hva jeg skulle gjøre denne uka, men jeg har grublet lenge på dette. Hvorfor ikke bare bruke denne muligheten til å lære dere noe nytt? Jeg vet ikke om det er noe nytt for alle, men så ja, jeg skal fortelle et par fakta om dyr. Sykt interessant, Nina, men beste jeg kom på. Visste du at en katt har 32 muskler i hvert øre? Visste du at en krokodille ikke klarer å stikke ut tunga? Visste du at når en and kvekker, jeg vet ikke hva jeg skal si, men det gir i hvert fall ikke ekko, og det er ingen som har funnet ut hvorfor. Visste du at hjertet til et pinnsvin slår ca. 300 ganger i løpet av kun ett minutt? Visste du at en helt vanlig flue som alltid er nå på rommet når du skal sove og irriterer deg veldig, slår vingene sine ca. 20 000 ganger i løpet av et minutt? Visste du at hjertet til en reke ligger inni hodet? Visste du at alle isbjørner er venstrehendte? Visste du at en ørn er så sterk at den kunne drept et rådyr og flydd av gårde med det rådyret? Visste du at delfiner sover med ett øye oppe og ett øye igjen? Og sist, men ikke minst, visste du at gresshopper har hvitt blod? Så det var et par random weird fakta om dyr generelt. Jeg vet at dette er sikkert den dårligste videoen jeg har lagt noensinne, men jeg hadde virkelig ingenting jeg kunne lage en video om denne uka. Jeg var helt blank. Men jeg håper dere likte videoen min denne uka for det, og at dere ikke visste alle disse faktaene her fra før, for da ville det bli veldig flaut for meg. Og så snakkes vi neste uke. Ha det bra!